Ja, folkens, vi går rundt i Brøyteløve gårdsens skjevegang, da. Vi på Byri, da. Vi har tatt unna... Vi har tatt unna tre steller her. Vi driver på det tredje stellet nå. Jeg ser om vi får med... Faen, når du ser på snøhauga her, så trenger vi faen ikke mer snø, vet du. Se her! Fint balls! Men, vi får marsmeteren nå da, vet du, i løpet av en uke eller to. Kjettinga, det har gått bra med kjettinga. Jeg har vært og... Jeg måtte stoppe på... Stelte som et smemon før å... Slakke opp den egne, slakke opp høyre kjettingen min, for det hadde vært jævlig stramt. Så da vi snart ferdig her. Og så skal vi begynne å... Håndmåka her, da. Tenkte dere skulle få være med på det. Velkommen til Borsalt, folkens! Klokka nå 11:30. Jeg har kjørt siden klokka var 16:30 i dag. I efter. Det går litt saktere på grunn til at vi kjører med kjettinger fremme i dag. Men de har vært gode å ha hatt. Kanskje. Nå skal vi bare gjøre ferdig. Nå har vi hatt siste byggefeltet, og så har vi noen... strøkunder oppåt over snørtingen også, egentlig, til slutt. Så det skal bli digg. Jeg måtte to til en natt, tenker jeg, så jeg er jo ikke nødvendigvis ferdig når når jeg er hjemme. Jeg må jo brøyte der også. Dette er en kinkig stelle for meg. For da jeg kommer hit så sent. Jeg tror det er gjengangeren når vi først som driver alene og brøyter at vi dessverre bruker for lang tid. Vi har for mange. Men skal de klare seg, så er den avhengig av å ha så mange at noen må dessverre få brøtt alt for mange timer etter vi begynner. Nå i dag så er jeg her 7 timer etter jeg begynte. Og
siste vil få brøtt, ja, 10 timer etter jeg begynte. Jeg har vel hatt 3 timer, tenker jeg. Kanskje 4. Så det er... det er jo problemet, det. Skal du klare deg, så må du ha så mange at det er... Det er vanskelig å rekke over alt. Og så tenker vi, er vi så dumme da? Vi er så naive at vi tenker at vi... At vi... Det kan løses med en traktor til. Men skal vi ha en traktor til, så må vi ha enda mer å gjøre. Så da vil det bli samme elendighet da også. Vi skal ha en traktor til. Men... Wow! Vi må bare... Vi skal ha en traktor til, ja. Vi må bare... komme litt mer på brøyting. Vi har jo lagt noen planer. Så får vi se om vi klarer å... Klarer å... Klarer å utføre dem. Det er ikke sant. Det er noe med det. Sånn. Det er noe med deg, jo. Gradestokken er riktig, så er vi på 1 varmegrad. Og det er vel spått varmegrader i morgen, taler meg, tror jeg, kanskje, så... Jeg er glad vi har kjettinga på dette byggefeltet her. Trångt. Ikke slå inn speilet mitt, ikke slå inn speilet mitt, ikke slå inn speilet mitt. Gikk bra i dag.
til å spønne for mye her, for det beleggingsdelen hele veien her, så da... Her får den bare kile seg opp. Når vi kommer hit, at når jeg kommer bort her og stopper og letter opp freseren, så er det 90% sjanse for at den snur seg med rumpa og sklir nedover. I verden. Det har vært i kuldegrader faktisk også. Sigen nå. Klokka 20:20. Vi har som sagt kjørt siden klokka var 16:30 i dag. Men jeg koser meg. Det vel det som teller da. Vil ikke ha gjort noe annet for å si det sånn. Selv om det er klart vi begynner å bli lei, så fall jeg begynner nå å bli lei i vinteren jeg nå. Vi er med så midt i mars, så nå... Nå er vi sånn at vi er liksom... Lei i vinteren, men samtidig så skal vi ha... Vi gjør... Vi klager ikke, men du kjenner det på kroppen, og... Altså, hugger jo at du... Ja, nå kan det snart være nok snø, liksom, men... Det er nå bare sånn... Livets skjeve... Skjeve... Herregud, klarer jeg ikke å prate her nå. Livets skjeve gang her da. Vi skal ned på gir, ikke på A kanskje, men på B1. Skal vi sette igjen freseren, for vi skal bredde vei også. Det var vel så vidt jeg husker... Sist jeg pratet med nabo her, så var det prat på at det måtte komme en kloakbil oppi her snart. Kanskje så du får styrt fraseret ut da.
Da står vi her og venter til han har... Han har... gjort seg ferdig borti der. Finne opp brusen min der her. Å, kom igjen, jeg piser. Det var nesten sensært. Vet du, begynner å bli gammel da, når senestrekken lurer etter 7-8 timer i traktorsetet. Det er ikke noe vits å drive to stykker og bolle borti der, så da får vi stå her og vente. Hadde vi strøket et parklys opp meg og så det, så jeg må bytte deg i morgen. Vi flyr rundt alle som noen huggeløse høner i natt. Det var som i traktorer på byret, og det var full alle mann til pumpene.